Nå skal jeg gjøre alvor en drøm jeg har hatt lenge. Jeg skal leve ett år på Nordkalotten. Det vil si alt land nord for Polarsirkelen I Norge, Sverige og Finland. Jeg skal oppsøke de mest ukjente delene av villmarka her. Jeg skal være der når årstidene skifter. Jeg skal fiske, jakte, oppleve dyr på nært hold. Det det som virkelig betyr noe for meg. Si ha det. Ja, ha det. Rasshus. Ja. God tur. Takk skal du ha. Det blitt høst. I løpet av den neste måneden skal jeg tilbakelegge strekningen fra Kamakaltio I Finland til Karasjok. Jeg skal bruke ekstra god tid på Øvre Anárjohka nasjonalpark. Det en av de minst kjente villmarksområdene vi har, men dermed også en av de mest spennende. Underveis skal jeg treffe et samisk elgejaktlag for å være med dem I noen dager. Ellers så skal jeg være helt alene. Bare meg og kanon. Ettersom jeg starter på finsk side, blir en del bæringer I børjan. Fem vendinger I alt. Belønningen det at jeg får se deler av Anárjohka som veldig få andre har sett.